Steinar Reiten, du avtroppende etter denne stortingsperioden, og står her nå på starten av valgvaket på slutten av denne spennende valgkampen som KrF har vært igjennom. Hvordan, hva tenker du nå? Det jeg tenker det at det nok mange i Norge som ikke helt har forstått at i det valget her så handler egentlig alt om KrF. For hvis vi kommer under sperregrensen, og vi skulle få et regjeringsskifte, så vil en eventuell ny regjering nærmest uansett betinga til å gå til ytterste venstre for å få støtte for politikken sin. Kommer KrF over sperregrensen, så er jo vårt mål at regjeringen vi sitter skal fortsette. Men hvis ikke den regjeringen får flertall, så vil KrF uansett være et ansvarlig, verdibasert sentrumsparti, tuftet på gode, trygge, kristne verdier. Og jeg tror de fleste i Norge vil se at hvis valget står mellom oss og Rødt, som bygger på marxistisk-leninistisk ideologi, og som drar med seg i fortid der de har heia fram noen av de verste terrorregimene verden har sett, så tror jeg faktisk at KrF har en veldig viktig rolle å spille, også i opposisjon på Stortinget, hvis det skulle bli vår rolle de neste 4 årene. Men nå satser vi på at vi får fortsette i regjering. Vi er stolt over det vi har oppnådd, og KrF har fortsatt veldig mye å utrette sammen med våre regjeringspartnere. Innebærer det konkret for eksempel en åpning for et budsjettsamarbeid med en AP-leder regjering for å unngå å trekke inn ytre venstre? Nei, hvis vi går i opposisjon, så er vi et opposisjonsparti som fører vår politikk. Og jeg tror nok at en sånn ny regjering, de bør nok i første omgang gå til dem som er på deres side av streken og se hva de får til der. Men jeg tror nok kanskje at både for Jonas Gahr Støre og for Trygve Slagsvold Vedum, så kan det være litt av et skrekkscenario å måtte gå til ytterste venstre og spørre Rødt om flertall på slike budsjett. Men nå snakker vi ikke om det i kveld. Nå er vår agenda at den regjeringen vi sitter i, den skal ha 4 nye år. Det går vi til valg på. Så hvis det skrekkscenarioet blir for tøft, så er KrF klare for å trekke det i retningssentrum i stedet for? Det er dem som eventuelt skal overta, hva de velger å gjøre i en sånn situasjon. Det er klart at hvis de ønsker å føre sentrumspolitikk, som er i tråd med vårt program, så vil jo ikke KrF stemme imot politikk som vi selv står for i Stortinget. Men det får bli opp til andre enn oss. Vi vil i opposisjon, hvis det blir vår rolle, være et konstruktivt, blokkuavhengig sentrumsparti i opposisjon. Ditt fylke, Møre og Romsdal, kjemper KrF en ganske hard kamp for å beholde mandatet ifra det som har vært en bastion for deres parti helt siden krigens dager, egentlig. Det stemmer, og jeg føler jo det der blir litt sånn ekstra spennende for meg, for det var faktisk min bestefar, Sverre Reiten, som var en av dem som ble innvalgt fra Møre og Romsdal i 1945. Og siden da har jo KrF vært representert fra Møre og Romsdal. Men det som gjør situasjonen ekstra krevende i vårt fylke i år, det er at etter justering av mandatfordelingen av fylket imellom, som blir gjort hvert 8. år, så har Møre og Romsdal måttet avgitt et av sine stortingsmandat til andre fylke. Så at der vi før hadde 8 faste og 1 utjevningsmandat, der har vi nå 7 faste og 1 utjevningsmandat. Og det er det ekstra krevende for oss. Men den siste meningsmålingen vi fikk i Møre og Romsdal viste at vi faktisk var det største av de partiene som ikke kunne regne med et fast mandat. Og det betyr at vi er i aller høyeste grad med i kampen om utjevningsmandat i Møre og Romsdal. Så det blir en fryktelig spennende natt for meg. Både når jeg er her i Oslo følger partiet nasjonalt, men nå når jeg skal følge med det som skjer i heimfylket mitt.